Oi, hei sånn. Da er det endelig livstegn fra skogen. Nå er det vel faktisk vært noen livstegn her fra siden i cirka midten av juli, tror jeg. Så jeg har mange måneder å catch up, som det har gått på framannspråk. Nei, hva vi skal si om perioden fra juli og frem til nå? Nå er vi i slutten av september. Nå ser det begynne å bli høst i skogen. Eller det er høst i skogen. Bjørska gulne og løve datt. Nei, hva vi skal si? I løpet av august, spesielt da, spesielt august måned, så var det veldig mye elg som frekventerte området her. Viltkameraen viste meg at det var i hvert fall fem ulike elgokser som var her. Pluss at det var noen kyr. En ku hadde i hvert fall med seg to kalver. Tvillinger antagelig. De har jeg flere opptak av. Og ja, en annen kua uten kalv i år sett. Ja, ellers så har det jo vært bra med rådyr da. Veldig mye rådyr i området. I slutten av juli og begynnelsen av august så var det tydelig at det var en del hormonelle bukker ut her. De herjet jo vilt med vegetasjon. Og jeg har hatt flere rådyrbukker. Og så har jeg hatt noen geiter. Og jeg har i hvert fall en geit som har hatt med seg kje. Og det kjeet har jeg sett igjen noe flere ganger utover høsten her også. Så det har klart seg bra.
Når det gjelder andre dyr, så er det jo selvfølgelig grevling da. Den har jo vist seg i hopetall oppe i skogen her. På vårparten så har jeg jo 5-6 stykker samtidig bort på foringsplassen. Utover sensommeren og høsten nå, så har jo det tallet gått betraktelig ned. Men grevlingen er fremdeles aktiv. Nå i slutten av september også, så ser jeg grevling på viltkameraene, men det er stort sett enkeltindivider. Så de tusler nå rundt i området her på natterstid. Men ikke den voldsomme mengden som var på kamera i vår da. Ut på vårparten så fikk jeg jo besøk av en revunge bort på foringsplassen. Den har vært i området flere ganger. Og jeg har sett at den har vært i større og større, vokset da, rett og slett. Og litt artig å følge nå. Om det er den som er her nå, det er jeg litt usikker på, for nå har jeg hatt flere opptak av rev, men de ser i hermetegn voksen ut. Og litt vanskelig å se på de videoene som er på natterstid. Men jeg hadde et kjempeopplevelse, eller ikke opplevelse da, men video. Jeg har en videosekvens tatt akkurat her, mot området her, hvor jeg har en rev som er i gang med å fange mus. Nei, da skal jeg sette opp et viltkamera her. Jeg må ta ned et i går, for det var tydeligvis virkelig fått gjennomgått av vær og vind. Så det var fuktig. Så jeg skal sette opp et nytt her, og når jeg har gjort det, så da skal vi traske oss bort til fort. Småkast jag. Og her er det jo aktivitet. Litt lite mat igjen. Jeg la ut litt i går, men her har sikkert både grevling og... Ja. Der kom nøtteskrikka, ja. Kommer jo faktisk når jeg står rett med teltet her. Det er litt artig. Nei, så de vanlige artene er på plass. Så det skal jeg gjøre nå. Nå skal jeg legge litt mer mat. Og så... Jeg må passe på en mikken, så ikke den... Det blir mye dragsuger her nå. Skal jeg legge litt mat, og så skal jeg bytte minnekort på de kameraene som står nærmest her. Så skal jeg kanskje opp med et kamera til. Jeg får se. Jeg nevnte jo det her tidligere, at jeg hadde en rev som drev og fanget mus. Og jeg har også sett på ja, i hvert fall to av viltkameraene, at det har dukket opp mus. Så nå kan det hende at smågnagerbestanden er litt på tur opp. Jeg har ikke sett en eneste mus i løpet av et års tid nå. Så, og hvis smågnagerbestanden øker, så kan vi plutselig få innslag av en del nye arter.
blant annet ugler. Jeg vet jo at det er kattugler, men får vi opp smågnagerbestand, så kan det fort skje mer interessante ting. Ja, gutt, da. Jeg setter altså i fotoskjulet i pesseregn. Og har noen meisa og nøttesirkene innom. Plutselig så ser jeg bare en svart skygge som kommer gjennom lufta. Og bare passerer. Og så kommer den tilbake. Og så er det rett og slett en svart spett hand som kommer og setter seg på foringa her. Oi, oi, oi. Jeg vet at svartspetten er. Jeg har jo sett den på viltkamera, og jeg har sett den ute i terrenget her, og hørt den flere ganger. Men å få oppleve den akkurat her, nå, det, den så jeg kom. Nå er det bare en ting å gjøre. Jeg må feire Kvikk Lunsj. Hva så? Er vi klar til annars. Så får vi ha videokamera klart i tilfelle et eller annet dukker opp på tur hjem. Sånn. Æsj. Ha det godt.